Hei, mitt navn er Nikolai. Jeg jobber som en kokk på en russisk fanger. Og da min jobb å ta og gjøre klar maten til fangene. Mens jeg gjorde denne jobben her, så ble jeg kjent med en av fangene. Han het Gregor. Vi brukte å spille kort på pausene mine. Gregor skrev også ei bok for dattera si om hvordan han hadde det i campen. På grunn av når han ble tatt inn, så var dattera fortsatt veldig ung. Gregor endte også opp mot å spørre meg om jeg på et eller annet vis kunne få boka ut av campen og til dattera hans. Så jeg endte opp mot å lage en deal med en av vaktene på campen som het Hans. Jeg vet fortsatt ikke om boka noen gang kom fram, men jeg håper at den gjorde. Han Gregor, når han først kom hit, han var veldig interessert i nordlyset, for han hadde ikke sett det før. Han spurte meg om det, og jeg fortalte han en myte vi bruker å fortelle unger for å skremme dem, om at hvis de vinker til nordlyset, så kommer de til å dra bort. Men jeg tippa at etter ei stund i den øyen, så håpa han egentlig at de gjorde det. Han Gregor endte opp med å dø i armene mine en natt hvor nordlyset danset på himmelen. Så jeg tippa at på et eller annet vis så gjorde det egentlig det. Etter at han Gregor døde, så gikk jeg over til å jobbe i en flyktningleir for finnmarkinger. Og det var der jeg møtte kona mi, så da var han finnmarksk flyktning. Vi endte opp med å ha dattera mi, som heter Alexandra. Og da skjønte jeg litt mer hvor ille det må ha vært for han Gregor å ta og være inne i den fangeleiren uten å kunne se dattera som vokste opp.